over halv åtte, og jeg begynner på skolen om en time, og bussen min går kvart over åtte, så jeg må bare komme meg litt sånn, komme i gang med å spise og pakke bagen min og sånne ting. Første time så har vi, oi faen, første time så har vi gym, og men jeg er så sliten i dag, og jeg begynner å bli forkjølet, og jeg hadde egentlig ikke lyst til å lage vlogger i det hele tatt i dag, men vi har liksom ikke tid, det er egentlig ikke så veldig mye som skjer i dag, men jeg må. Så ja. I går så var jeg på en sånn I går så var jeg på en lanseringsparty. En sånn åpning for en ny nettbutikk som heter finrumpe.no. Det er bukser, by the way. Jeg sjekket det ut da, og liksom prøvde det og sånn. Det er det samme som Weightless, de som har hørt om det. Buksene som gir deg midje, og buksene som gir deg pen rumpe, og ja, det er veldig bra bukser. Og så sjekket jeg det liksom ut da. Jeg kjøpte meg en bukse. Jeg går egentlig kun i svarte bukser, av og til hvit. Men nå kjøpte jeg meg faktisk en med, som var liksom Ola-bukse. Jeg kan vise den senere i dag, fordi jeg nå har på meg treningstøy. Jeg vil anbefale finrumpe.no, fordi det var utrolig bra kvalitet, og jeg snakket med de som på en måte har hatt buksene lenge og sånn før. De har hatt buksene kanskje sånn 4 år da, ikke sant? Og de er fortsatt like fine. Det er veldig bra kvalitet, og jeg synes jeg fikk finere rumpe og finere mage, liksom, og finere alt. Så jeg likte den veldig godt, og til at jeg aldri går i sånn Ola, så ble jeg veldig overrasket. Ja. Hvis du husker min vlogg hvor jeg spiste pannekaker til frokost, og ser nå at jeg har tenkt å spise pannekaker til frokost, så ikke tro at jeg gjør det hver dag da. Fordi det gjør jeg ikke. Det er liksom de to tilfellene. Og jeg må jo ha Nutella da, selvfølgelig. Og jeg ser nå at den klokka på kjøkkenet går feil, så jeg trodde jeg hadde mye bedre tid enn det jeg har. Jeg har jo bare et kvarter på meg før jeg må gå. Fas han hater å ha dårlig tid, fordi det er liksom... When I stress a lot, you know. Skur nå. Jeg tenkte, fordi... Fader, så lat det kameraet var. Ja, og forresten, jeg filmet litt i går fra denne serienfesten, så her kommer et klipp fra, eller et klipp, en liten sånn seanse da, ikke sant? En liten vlogg fra det. Så nyt det mens jeg lager pannekaker. Turn up, girl, blow the speaker. Yeah, think about it now, blow the speaker. I'll speak louder, let's get wild tonight. Billionaire bottles, we just down. I'm like, ain't no problem, all my wrongs are right. All right, all right. I don't like it, I love it. I got another comer in my budget. I got an anaconda in my trophy. Don't push it, don't push it. Cause I'ma hit it till I jackpot. That's right, wax on, baby, wax off. Act right, we can put it on the black card. All night and I'll spend it, I'll spend it. I don't like it. Når jeg spiser for fort, sånn veldig fort, så begynner jeg å hikke, og det er dritvondt. Jeg tror ikke jeg får filmet så immari mye på skolen, fordi det er litt sånn dritt, bare kleint, og bare... Fader, så fort klokka går på morgenen, da. Det kommer litt sånn skjønnhetstips. Når du begynner å få fett hår, sånn som jeg gjør nå, og egentlig ikke har tid til å dusje, og har gått tom for tørrshampoen. Bruk bakepulver. Da tar jeg bare en vanlig
en skje da. Litt, jeg bare tar litt grann på, fordi jeg kan ikke ta too much av gangen. Og så, jeg må nesten gjøre det mot speilet, hvis ikke så kommer jeg til å søle ut hele. Men i hvert fall, du deler bare håret ditt, sånn som du gjør når du tar tørrshampoo. Putter du det inn her, og så skal jeg med så, skal vi se. Jeg har fått tatt litt, og så bøyer du huden ned, og så bare masserer du det inn. Da ser du at det er liksom, det har blitt perfekt. This is my skjønnhetstips som jeg lærte av min frend. Ja. Finito. Sånn, da kan jeg gå med løst hår i dag også, ikke sant? Flottasj. Sånn, da har jeg pustet tennene og er ready to go. Og så skal jeg ned til Synne nå. Og så går vi til bussen. Right now, it would feel just like a sledgehammer. If you could feel my Først var jeg med Synne, og så med mormoren min, og kjøpte julegaver og sånn, og nå er jeg helt sjukt sliten. Dabbe liksom, det er sånn, har så kort lunte, og jeg er skikkelig, jeg får bare så slå til noen. Hver gang noen snakker til meg, så blir jeg bare helt sånn, hold kjeft liksom. Ja. Men da skal jeg i hvert fall dusje, og så spise middag, og så skal jeg dra ut til en fyr. Og det der er greiene jeg snakket om i stad, i dag tidlig, om at jeg hadde vært på sånne buksegreier og sånn. Og, oi, da er den. Okay. Så tenkte jeg å vise den buksa, fordi det er en utrolig bra bukse, og you get big ass. Ja. Og du får en ganske bra kropp i buksa. Så jeg tenkte bare å vise det. Herregud, jeg ser skikkelig sliten ut.